Hallo. Jeg heter Pelle, og jeg skal rappe for dere en sang som heter Underdog. Hvem skulle tro Pelle kunne tenke stort? Innestengt lenge nå, brøt jeg opp min port. Hvem skulle tro gikk fra bunn til topp fort? Satsa alt i en risikosport. Hvem skulle tro eieren sa sitt, bikkja sto. Satt musikk høyest, men folkene lo. Hvem skulle tro en som ikke pusher polo? Folkene ble jeg ikke videre dro. Startfall små vinner topp, spiser bitter og tidsrommel er to steder. Med rolla folk mener og hva jeg trenger. For bikkja kriger om en plass, bikkja bjeffer bare mas. Bikkja jager, jager mat, litt kids for ord, nas. Hold hodet varmt, et kaldt land. Bikkja klarer ikke stå på ham, brenner med fjern vann. Lærer hardt, kan få tann. Karn er liten, hodet eldre, karn er sliten, jobber videre. Slakter biten, senker skuldrene, dyr er besatt. Full fart, bikkja jager bytte som er større enn seg selv. Bikkja veit det er en lang vei, satser likevel. Bikkja gjør det hver dag, både morning og kveld. Bikkja stopper aldri hele veien opp et fjell. Bikkja åpner opp en helt ny dør. Bikkja gjør det ingen andre har gjort før. Bikkja stopper aldri, bikkja tør. Bikkja lei av masse, ikke snakk, bare hør. Underdog vil nå topp, vil nå topp. Folk tviler, sier stopp, sier stopp. Karen nekter, han vil opp, han vil opp. Stor hopp, vi har mye jobb. Klatre fra bunn til topp, fra bunn til topp. Null stopp, nå nok er nok, nå nok er nok. Jager ikke i flokk, i flokk, nei, nei. Er alene på tokt. Underdog vinner topp, folk tviler, sier stopp. Karl nekter, han vil opp. Stort hopp, vi har mye jobb. Klatre fra bunn til topp, null stopp, nå nok er nok. Jager ikke i flokk, Karl er alene på tokt. Underdog vinner topp, folk tviler, sier stopp. Karl nekter, han vil opp. Stort hopp, vi har mye jobb. Klatre fra bunn til topp, null stopp, nå nok er nok. Klatre stiga trinn for trinn, starta fling, ting loga fullt inn. Follow kitty, slapp på radaren din, helt siden første klasse trinn. Jager byttet bur, lever bak en dømmende mur. Dømmer før jeg åpner munn, tror jeg på bunn. Kun for jeg lever under grunn, folk som blikk, si fjern deg stikk. Mye slitt musikk, shit, mye hat musikk, fuck. Så klart ikke rart, jeg som har mye å si, men snakker lavt. Jobber hardt, fuck, andre plass, jager smuler, ikke lat. Kaster bars i en kald stad. Bisha jager bytte som er større enn seg selv. Bisha veit det er en lang vei, satser likevel. Bisha gjør det hver dag, både morning og kveld. Bisha stopper aldri hele veien opp et fjell. Bisha åpner opp en helt ny dør. Bisha gjør det ingen andre har gjort før. Bisha stopper aldri, bisha tør. Bisha lei av masse, ikke snakk, bare hør. Underdog vinner topp, vinner topp. Folk tviler, sier stopp, sier stopp. Karl nekter, han vil opp, han vil opp. Stort hopp, vi har mye jobb. Klatre fra bunn til topp, fra bunn til topp. Null stopp, nå nok er nok, nå nok er nok. Jager ikke i flokk, i flokk, nei, nei. Er alene på topp. Underdog vinner topp, folk tviler, sier stopp. Karl nekter, han vil opp. Stor hopp, vi har mye jobb. Klatre fra bunn til topp, null stopp, nå nok er nok. Jager ikke i flokk, Karl er alene på tokt. Underdog vinner topp, folk tviler, sier stopp. Karl nekter, han vil opp. Stor hopp, vi har mye jobb. Klatre fra bunn til topp, null stopp, nå nok er nok. Jager ikke i flokk, Karl er alene på tokt. Tusen takk. Tusen takk til Bell. Pelle Klavin for en kul åpning. Og velkommen til velkommen til utdelingen av Bokslukerprisen 2018. Jeg heter Gia og kommer fra 6A på Tveita skole i Oslo. Jeg heter Leo Johannes og kommer fra Fagerholt skole i Kristiansand. Og jeg heter Elen og kommer fra 6. klasse på Stangele skole. Sammen med 6A fra Mesterfjellet skole i Larvik og 6. trinn på Lundheim skole fra Tromsø ble våre klasse valgt ut av foreningen Les til å være juryklasse på Bokslukerprisen. Og i dag har vi kommet til Oslo for å dele den ut. Men før vi deler ut prisen skal vi få oppleve noe som heter Poesislam, og vi skal møte en statssekretær.
Og aller først skal vi få høre litt fra noen av de bøkene som er nominert til Bokslukerprisen 2018. Til å lese høyt for oss har vi fått tak i selveste Trygve Ramnefjell. Ukjent fare. Hva ville du ha gjort hvis tre maskerte menn kidnappet faren din? Plutselig hvinte det i bremser, og en svart varebil dukket opp foran innkjørselen. Alt skjedde veldig fort. Pappa fikk akkurat tid til å snu seg da sidedøra ble skjøvet opp, og tre menn i mørke klær hoppet ut. Hva i? Utbrøt han forskrekket. Mer fikk han ikke sagt. De tre mennene grep ham i armer og bein og dro ham med seg inn i bilen. Richard ble stående som frosset fast. Slipp ham! Ropte Angela Falk og løp mot bilen. Hun grep tak i døra før den ble lukket, men ei hånd kom ut og dyttet henne bakover. Journalisten skrek ut og falt på rumpa. Så smalt døra igjen. «De kidnapper faren din!» ropte karen i det hun løp forbi Richard mot bilen. Den var allerede i ferd med å gasse på. Først da begynte Richard å reagere. «De slipper unna», tenkte han. «Jeg må stoppe dem.» Han løp mellom trærne i hagen, bykset over gjerdet, og på den måten kunne han klare å komme ut på gata. Motoren ruste i det sjåføren giret. Så løp han ut foran bilen og stilte seg med armene ut i sidene, som om han ville sperre hele veien. Karen kom løpende bak. Alt gikk så fort. Det var umulig å se sjåføren i varebilen på grunn av de sotete vinduene. Akkurat sånn som bilen til elektroservice og pressebyrået Agenda. Samme takrinn, samme sotete vinduer. Men nådeløse kidnappere ville vel aldri stoppe for et barn, tenkte Richard plutselig. Dette kunne være det siste han så. Dekkene hvinte mot asfalten da bremsene kom på. Bilen kom sidelengs mot ham, og Richard lukket øynene. Så åpnet han dem igjen og stirret rett inn i sitt eget speilbilde i de mørke vinduene i passasjersiden. Det luktet svidd gummi, men bilen hadde stanset. «Å, herregud!» ropte Angela et stykke unna. «Gikk det bra?» Richard delget hånd mot vinduet. «Slipp pappa fri!» hylte han. Så med ett begynte hjulene å spinne, og med et byks satte den mørke varebilen fart igjen. Den skjøt forbi Richard, og han måtte hoppe til side for ikke å havne under bakhjulene. Han ramlet i grøfta og snudde seg for å se etter bilen. På stigen som var festet til bakdøra hang det en skikkelse. Det var Karen. Hun måtte ha nådd en bilen da den stoppet, og så hadde hun like godt hoppet på. Og nå så det ut som om hun strevde med å holde seg fast, mens kjøretøyet raste rundt en sving. Og så ble den borte. Og motorlyden ble svakere. «Pappa!» ropte Richard med gråtkvalt stemme. «Karen!» Arne Svingen har skrevet om et hundeliv. Og i denne fortellingen her, så får vi høre alt fortalt gjennom hunden. Ja, det er hunden til en narkoman også da. Så historien er spesiell. Og ikke desto mindre interessant. Fortalt av hundens egne lepper. Hvorfor knurrer du, Basse? Det var Gusto som spurte. Med lys, spak, stemme. Ja, kunne jeg svart, så ville jeg bedt ham slippe søppelsekken og løpe. Men alt jeg kan gjøre, det er å høyne volumet på lyden, så jeg høres større og farligere ut. For i tillegg til mennesketrinnene, så hører jeg noen sterke, hurtige potetråkk som kommer bortover gangen. Og plutselig fyller de hele døråpningen. Willy! Willy har på seg shorts. Bandasjen dekker hele den ene leggen. Og nede på min høyde gnistrer i to onde øyne. Hjernevaska kjøtere, kaller jeg dem. Sånne som er sinte på alt og alle. Og som bare hører på den som gir dem mat og masse kjeft. Og akkurat nå liker den bikkja meg mindre enn lopper. Lyden fra dypet av kroppen min stilner hen. Gusto begynner å skjelve og glipper søppelsekken. «Hvem søren er du?» spør Willy. Jeg er Gusto. Hæ? Hva slags navn er det? Kødder du med meg? Han holder hunden i en kort metallenke
og den flekkede tenner og forteller med lav stemme hva han kunne tenke seg å gjøre med trynet mitt. Det blir veldig mye snakk om kjøttdeig. Nei, jeg heter Gusto, sånn som kaffemaskinen, sier Gusto. Hvilken kaffemaskin? Ja, Gusto. Ja, men hvor er narkokjell? Ja, han er ikke her, sier Gusto. Ja, men det ser jeg også. Men kjøteren hans er her, og da er ikke han langt unna. Har du tenkt å fortelle meg det, eller skal jeg slippe løs Dankert? Hæ? Heter bikkja hans Dankert? Jeg hadde det minste gjettet på Killer, eller Tryneslafseren. Ja, han ba meg hente litt ting, sier Gusto, med dirrende stemme. Ja, det var ikke det jeg spurte om. Hvor er narkokjell? Oppgjørets time har nemlig kommet. Ja, det visste jeg ikke. Ja, jeg vet om en rekke ting Gusto kunne ha sagt for å vinne tid, men mange menneskehjerner låser seg når frykten bobler opp i dem. Det verste er at jeg ikke har noen sjanse mot denne Dankert, bikkja. Han kommer virkelig til å lage kjøttboller og hamburger av meg. Jeg vet ikke hvor han som bor her er, stammer Gusto. Ja, jeg er i hvert fall glad for at han prøver å ljuge. Du, vet du hva, sier Willy. Det kunne faktisk hende at du var her inne og stjerte. Ja, den der kunne jeg kjøpt. Men ikke når du er her sammen med bikkja til narkokjell. Tror du jeg er helt idiot, eller? Jeg får vondt i ørene når han snakker så høyt. Dankert blir med, og han blir mer og mer hissig. Ok, jeg kan vise deg hvor han er, stotter Gusto. Bra tenkt. Han kjøper oss litt tid, og dessuten så er det alt for trangt her. Du, sæla på, din drittunge, snærer Willy. Han trekker seg litt bakover, så Gusto får gått forbi. Men da jeg skal følge etter, kommer han mot meg med Dankert. Deretter tar han opp resten av døra og plasserer den mellom karmene. Og du blir her, sier Willy. Jeg hører at han legger noe tungt foran døra på den andre siden. Det siste jeg oppfatter før de forsvinner bortover gangen, er Gusto som forsøker med et par spake. Men jeg hopper av full hals, dytter med hele hodet, spinner med beina mot døra. Men den vil virkelig ikke gå opp. Tusen takk, Trygve. Hei! Jeg heter Kristine Magnussen, og jeg er her for å være med på Bokslukerprisen. Jeg sniker meg med hvert eneste år, for jeg syns det er så fantastisk gøy å møte alle dere som er glad i å lese, og som har vært med på den kjempejobben det er å bestemme hva som er den beste boken for akkurat dere. Høsten 2016 og våren 2017. Har det vært gøy, eller? Ja! Har det vært så gøy? Få høre hvor gøy det har vært. Har det vært gøy? Ja! Ja! For meg så er det veldig gøy å være med på Bokslukerprisen, fordi at jeg er så glad i å lese, og det har jeg vært alltid. Da jeg gikk i 6. klasse, da var det ikke noen bokslukerpris, men jeg lagde på en måte min egen. Så jeg hadde rangeringslister, og så var jeg veldig, veldig voksen, før jeg fant ut at egentlig så er det ikke sånn at man må lese ferdig alle bøker. Det må man bare hvis man er juryklasse i bokslukerprisen. Da må man lese ferdig alle 5 bøkene. Og dere har lest, men ikke bare dere. Det har altså 35 000 andre 6.-klassinger vært med på. Det er fra hele Norge, og de har lest, og de har stemt, og de har skrevet, og de har diskutert, og både lærere og elever syns at Bokslukerprisen, det skaper kjempeengasjement, og det gjør også at folk, elever på skolen, får mer lyst å lese. Og det er akkurat derfor Foreningen Les har startet Bokslukerprisen. Og nå står vi her og skal finne ut hvilken bok som er den beste. Før jul så ble det klart hvilke 5 norske titler som var favorittene fra alle som leste utdragene. Og her i salen er det altså elever fra alle 5 juryklasser. I år så har det vært med skoler på utplukkingen fra Longyearbyen til Lindesnes. Faktisk så har det vært med en norsk skole helt fra Spania. Så hvis alle bare kan juble så høyt de kan for Bokslukerprisen, kanskje de hører oss helt ned dit. Få høre. Hurra!
Ja! Og nå skal jeg si hvilke klasser som har vært med i juryen. Og da regner jeg med at da kommer dere til å juble skikkelig. Første vi skal klappe for, det 6A fra Fagerholt skole i Kristiansand. 6A fra Mesterfjellet skole i Larvik. 6A fra Tveita skole i Oslo. 6A-klassene, og så det hele 6. klasse på Stanghelle skole. I tillegg så vil jeg høre fra de som fra 6. trinn på Lunheim skole i Tromsø. Hvor dere? Der det en! Hei! Men klassen din håper vi jo sitter og ser på streamen, hvis alle kan snu seg og vinke og juble til Lunheim skole fra Tromsø! Det altså 5 juryklasser, og vi selvfølgelig veldig spente på å høre hva dere har bestemt. Og jeg vet i hvert fall at de som sitter her, forfatterne, de veldig spente på det. Men før vi får vite det, så skal vi, som Leo Johannes fortalte i stad, møte en statssekretær. Det en av de som har ansvaret for det som skjer i skolen, og for at barna blir engasjerte lesere. Ta godt imot statssekretær i Kunnskapsdepartementet, Rikke Høystad Sjøberg. Hallo. Hallo. Nå det nesten sånn at jeg har lyst til å si at jeg ikke trenger å si noe hvis du bare leser litt mer fra de bøkene. For det var veldig spennende. Jeg har ikke lest bøkene i motsetning til dere, så jeg kjente at jeg får veldig lyst til å vite resten. Og kanskje jeg får det en dag hvis jeg får samlet meg litt og satt meg ned og lest. Først takk for at jeg får komme og feire verdens bokdag med dere. I dag det verdens bokdag. Det betyr at FN, som en slags forening for alle land i verden, har bestemt at i dag så skal barn og unge, og helst voksne, over hele verden tenke over hvor viktig det å lese bøker. Hvor bra det at vi leser bøker, hvor mye vi lærer, hvor glad vi kan bli, hvor sinte vi kan bli, hvor spennende det kan være å lese bøker. Jeg statssekretær i Kunnskapsdepartementet. Det en litt sånn stivbeint titel. Det betyr at jeg jobber sammen med han som kunnskapsminister. Jeg jobber nesten bare med skole- og barnehagepolitikk. Og det betyr at vi bestemmer litt regler for hva man skal gjøre i skole og barnehage, hvordan dere skal ha det, litt hva dere skal lære. Og så det masse ting vi ikke bestemmer, for det bestemmer lærerne deres. Jeg skal hilse masse fra statsråden. Han heter Jan Tore Sanner, han sitter i regjeringen. Han sitter faktisk i regjering akkurat nå, sammen med statsministeren, og diskuterer viktige saker. Og når jeg sa at, vel, siden du skal i statsråd, så får jeg lov å komme hit, så sa han at jeg skulle hilse masse, og at han var litt grann misunnelig. Regjeringen og jeg tror alle politikere, og alle voksne egentlig, veldig opptatt av at dere skal lære å lese. Vi opptatt av at vi også må bli enda flinkere til å hjelpe de som synes det vanskelig å lese, fordi lesing så utrolig viktig. Lesing viktig for at dere skal lære masse på skolen, for det vanskelig å lære andre fag hvis man ikke kan lese. Men det også viktig for at vi skal klare oss sånn i samfunnet og i hverdagen generelt. Fordi hvis vi på butikken og skal kjøpe noe, og så står vi der med en boks, så må vi kunne lese på boksen for å skjønne hva vi faktisk kjøper eller ikke kjøper. Og hvis vi et sted vi aldri har vært før, så må vi kunne lese for å vite hvordan vi skal komme oss hjem eller frem eller hvor enn vi skal. Og lesing viktig for at vi skal få med oss nyheter, hva som skjer i nabolaget, i Norge, i verden. Og lesing viktig for at vi skal holde kontakt med venner og familier. Nå tror jeg ikke det så mange av dere som setter dere ned og skriver lange brev for hånd. Men vi skriver fortsatt meldinger, vi skriver mailer, vi skriver litt tekst på Snap. Så lesing fortsatt like viktig som da man satt og skrev side opp og side ned med brev. Det eneste som enda bedre enn at dere blir gode til å lese, det at dere blir glad i å lese. Det det er enda viktigere. Når dere finner bøker dere liker, eller blader som morsomme, eller noe annet som gjør at dere virkelig koser dere når dere leser.
Nå har dere lest forskjellige tekster i bokslukerprisen, og jeg har bare lest kort om de, og så har jeg hørt litt nå. Og disse bøkene åpner jo helt andre verdener. Man kan liksom bli en annen person når man leser bøker. Dere har jo da åpnet en verden til der det finnes rabiate roboter. En verden der man en hund. Det er jo litt rart. Jeg har en hund selv. Og jeg ikke misunnelig på henne, men det hadde jo vært gøy å være henne for en dag og bare teste ut hvordan det er. Dere har fått innblikk i en verden hvor det kommer en vanskelig på operan, og alle får sove litt lenger. Jeg hadde likt det siste ganske godt. Bøker og fortellinger gir oss muligheten til å være noen andre og oppleve verden som noen andre. Enten i en helt annen verden som ikke finnes, en verden med rabiate roboter eller der mennesker kan fly eller noe annet, men også verdener som finnes i dag, men som ikke vi opplever. Det gir oss muligheten. Jeg kunne jo vært hunden min i en bok, og få oppleve hvordan hun har det, eller hunden til noen andre. Eller vi kunne vært et menneske et annet sted i verden, som lever samtidig som oss, men som har det helt annerledes. Så bøker gjør oss smartere. Uten tvil, fordi vi lærer veldig mye, men bøker gjør oss også flinkere til å forstå hverandre. Fordi vi kan skjønne hvordan andre mennesker har det, eller hunder har det, eller kaniner for den saks skyld. Jeg tror hamstere har det ganske kjedelig, for de løper mye sånn rundt i det hjulet sitt. Men ellers så gir bøker oss muligheten til å bli flinkere til å skjønne hvordan andre har det. Og det er en ganske viktig egenskap, og den blir bare viktigere og viktigere i verden i dag. Hvor vi ser at når vi ikke skjønner hvordan hverandre har det, så kan vi misforstå hverandre, så kan vi bli sinte, så kan vi bli lei oss. Og så kan vi kanskje begynne å krangle over ting som vi egentlig ikke trenger å krangle over. Jeg glad i å lese. Det kanskje dere som sitter her også, det ikke noe sånn nyhet det. Det lurt å være glad i å lese når man politiker, for det fryktelig mye ark hele tiden. Med masse tekst. Men jeg liker aller, aller best å lese bøker. Og da jeg visste at jeg skulle hit i dag, så tenkte jeg at jeg skulle liksom fortelle sånn, her min favorittbok. Kanskje jeg ikke kunne ta den og vise den frem og sånn. Og det tenkte jeg ganske mye på, helt til jeg oppdaget at jeg har ingen favorittbok. Sånn på ordentlig. Fordi den boka jeg likte aller best når jeg gikk i 6. klasse, den var ikke den samme boken som jeg likte aller best når jeg gikk på ungdomsskolen. Og det ikke den aller beste boken da jeg studerte. Og det heller ikke den boka jeg likte aller best når jeg leste bøker i julen i fjor. Så hvilken bok du liker, avhenger litt av dagsformen, av hvor gammel du er, av hva som har skjedd. Jeg liker for eksempel andre bøker når jeg har fått barn enn jeg likte før jeg fikk barn. Og kanskje hvis jeg leste den samme boken om igjen, så ville jeg lese den helt annerledes. Men det én bok som jeg må fortelle at jeg liker ekstra godt. Og den har jeg lest mange ganger, og den ganske kort, så det ikke sånn kjempeimponerende at jeg har lest den mange ganger. Det Den lille prinsen. Det en barnebok. Og den synes jeg at selv om jeg har lest den før, når jeg leser den om igjen, så den liksom litt annerledes hver gang. Så hvis dere ikke har lest den, så det da mitt lesetips. Den handler om en liten prins som reiser rundt på planeter. Den en sånn type bok hvor man besøker en verden som kanskje ikke finnes, men så kanskje lærer man noe om verden sin allikevel. Så han reiser rundt på planeter og opplever forskjellige ting. Og den ganske artig, så nå har jeg kjøpt den boken til barna mine. Selv om de alt for små, så har jeg tenkt å lese den for dem, bare sånn at jeg kan late som jeg leser for dem, og så leser jeg litt for meg selv allikevel. For at det skal være gøy å lese, som jo dere har opplevd, nå har vi akkurat hørt noen lese høyt, for at det skal være gøy, så må jo noen skrive bøker. Da må noen synes det spennende og gøy å lage bøker til akkurat dere. Bøker som skrevet for å være spennende og morsomme eller skremmende akkurat for dere. Og det blir morsommere når dere så flinke og leser bøkene helt til sist. Når dere diskuterer de, når dere sender inn finalister og når dere kårer en vinner. Da blir det, tror jeg, også forfatterne vil nikke at da det morsommere å skrive gode bøker. Og det betyr at alle dere som har hjulpet til i bokslukerprisen, ikke bare har hjulpet til denne prisen, men dere har også gjort det morsommere å skrive de neste bøkene. Og da har dere gjort det morsommere å lese for de neste elevene. Og det ganske viktig. Jeg har sett hvilke bøker som superfinalister. Jeg har lest litt kort om dem. Jeg synes det var veldig spennende de to utdragene vi får her, så jeg håper kanskje at jeg får lest litt ferdig de bøkene. Og jeg veldig spent på hvem som vinner. Tusen hjertelig takk for at jeg får komme og dele dette med dere. Og nå ønsker jeg bare lykke til. Gratulerer med verdens boktag. Lykke til med kåringen.
Takk til statssekretæren for fine ord om bøker. Nå skal vi over til en annen som driver med fine ord. Jeg vet ikke om det fine ord, men det i hvert fall ord. Både skriving og fremføring av poesi. Han heter Fredrik Høyer. Vær så god. Jeg leser en sånn bok nå, vet du. Som er helt fantastisk. Liker du å lese, eller? Ja. Boka jeg leser nå, den er helt rå. Det handler om lesing. Altså, boka liksom handler om bøker. Det handler om en jente som leser, og så lever av seg helt inn i en annen verden. Og den boka, det handler faktisk om deg litt, men også om meg og deg, om alle oss. Og akkurat sånn er boka, denne boka her, som er veldig sånn liten også, veldig, ser du? Litt sånn vanskelig å skjønne. Men den er intens, og den er drømmende, og man blir liksom dratt inn i denne historien her, man greier ikke å tenke på noe annet. Og i denne jentas verden, da, så er liksom bøkene portaler. Vet du hva portalet er? Det er liksom en sånn dør, da. I en annen verden. Og de folka i disse verdenene liksom går sånn fram og tilbake i univers mellom disse universene når de leser. For bøker da, i denne boka her jeg leser, er sånn rart form for eventyrland liksom. Et sted inni hodet på hovedpersonen. Det er helt utrolig. Det handler om en helt sånn fantastisk story om jenta da. Hun jenta som liker å lese. Og bestevennen hennes, som er et tre. Altså hun er ikke tre, hun er ikke tre år, men bestevennen er et tre, et sånn epletre, som hun liksom klatrer i, sånn et helt fantastisk lite glassepletre. Og sammen da, så opplever de alt mulig, sprø historier og drømmer og krig og drama, og de drar ut i galaksen da, helt til enden av galaksens horisont og sånt, og det er masse romantisk kjærlighet og zombiekatastrofer, og noe er på rim, og det er masse morsomme ordspill. For denne boka da, handler ikke bare om denne jenta og det treet, men også hva en bok egentlig er. Det er liksom sånn stor hemmelighet i boka. Og denne jenta har en veldig sånn dårlig dag på skolen. For hun er ikke den mest populære, men samtidig så er hun egentlig sånn veldig pen. Og hun blir ertet av noen sånne andre mobbere med dårlig selvtillit. Så hun, jenta her, hun henger masse på en sånn gammel bruktbutikk. Og der finner hun denne boka da. Som hun liksom tar med seg til et sånn hemmelig sted. Og det husker jeg ikke om hun var oppe på loftet, eller om det er et eller annet sånn bibliotek. Men utenfor så blåser opp til en sånn helt forferdelig storm. Og så begynner hun å lese om en mann som leser om henne. Det er veldig, veldig rart. Nydelig litt sånn eventyr leser han karen der om denne jenta og bestevennene tre, enn dette klatretreet som er sånn sjelden glassepletre med store friske epler som jenta lekte i et sånn sted inne i skogen. Og sammen så lekte denne jenta her og treet hennes hver dag. Men en dag så ble dette treet kappa ned. Og treet ble hentet av sånne svære skogsmaskiner, og greinene og kvistene til treet med sånne små epleblomster ble virvlet opp i sånne millioner av liter vann. De bitte små sånne fiber, og det er veldig trist. Treet blir forvandlet til sånne små molekyler som blir til hvitt papir, trykket med tekst, og så kjøpt over en disk, sånn liten bok, sånn liten svart bok, helt hit, og lest. Fordi det denne rare fyren her da, forteller til dere, for da, akkurat da i boka, så sitter jenta et sted i publikum. Og det er det som er vilt, ikke sant? Det er tidens tvist. Denne fyren her sier plutselig, altså dere, denne boka er helt syk. Du må lese den liksom, eller kan hvis du har lyst. Den har fantastiske karakterer og ytre motivasjon og indre konflikt, og hele tiden så liksom utvikler det seg og skjer noe nytt. For den handler om en sann, helt sann historie. Sier denne fyren her da, så setter han seg på kne med noen som hører på, og så sier han, du, har du noen gang lest en bok som handler om deg selv? Tenk på det, sier han. Inni her så finnes alt du ikke greier å komme på, og ingenting du ikke klarer å forestille deg.
For denne boka helt rå. For denne boka og alle bøker liksom hemmeligheten da. Handler om deg. Og deg. Og deg. Akkurat nå. Sier han fyren her da, til en eller annen jente et sted i publikum, eller kanskje en gutt. Tenk på det. Denne boka her egentlig en hel skog av gamle ord og trær. Og fortellinga liksom en sti, en vei. Tenk på det. Og det denne skogen her som snakker menneskespråket, som forteller historiene til deg. Lars Joachim Grimstad. Hva skjer med verdens rikeste land når det henger en grusom profeti over folket? Alle har en hemmelighet, men få, om noen i hele verden, bar på en like stor hemmelighet som den gamle mannen som nå halte løp bortover parkveien. Selv om hemmeligheten var nesten 1000 år gammel, så hadde han bestemt seg. Han var nødt til å fortelle den til noen andre, uansett hvor grusom den var. Håret hans var tynt på toppen, men i nakken nådde de grå tjafsene ned til en frakk som var alt for varm i solsteiken. Han kastet et blikk over skulderen, men han kunne ikke se dem. Hadde han klart å riste dem av seg? Hvem det jeg redd for igjen? Tenkte han. I noen sekunder forsvant alt sammen. Hvem han hadde rømt fra, og hvorfor han løp. Ja, det skjedde ofte for tiden. Ikke at han rømte, men at han glemte. Han glemte til og med hvem han var. Han lukket øynene og konsentrerte seg alt han kunne. Jeg husker ikke hva jeg heter, sa han til seg selv. Men jeg profeten. Min oppgave å varsle om det som skal skje. Men hva det som skal skje? Ja, det noe med blod. Blod og søvn. Ja, menneskene skal sovne. Jeg eldes så fort. De tar fra meg hukommelsen, tenkte profeten i det han fortsatte å løpe. Ja, det som om jeg rotner fra dag til dag, fra time til time. Ja, sånn går det når man slutter å bade, tenkte han. Det farlig å slutte å bade. Vel, han nådde fram til nummer 18. Gleden over å gi den vonde foten en pause forsvant da han så den høye gitterporten. Han forsøkte å åpne den. Låst. Hva hadde du trodd da, din gjøk, sa han høyt til seg selv. At det bare var å spasere rett inn i stua til landets statsminister. Så nær, og likevel så langt unna. Profeten skulle til å gi opp og komme seg i dekning, da han oppdaget gutten. Han kom gående fra hagen til statsministerboligen. Han hadde bare badebukser på, og det lyse håret var vått. Profeten viftet vilt med hendene. Du, hei, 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 du, sa han. Kom her, du. Han forsøkte å gjøre stemmen litt mer hyggelig, og gutten kom nølende mot ham. Hva heter du da? Sa profeten. Jeg heter Finn, sa gutten. Ja, hei, Finn. Bor du her? Eller bor statsministeren i Norge her? Ja, sa Finn. Begge deler, la han til. Ja, men han hjemme da? Sa profeten. Nei, han skal på sommerkos i kveld. Du vet, TV-programmet. Nei, ja, profeten hadde ikke hørt om noe TV-program. Men du, Finn, du må gi faren din en beskjed. Det viktig. Det kommer til å skje noe fælt. Gutten tok et skritt tilbake og så seg om. Hva da? Den gamle mannen ble litt svimmel og måtte lukke øynene. Hva som kommer til å skje? Han anstrengte seg for å huske. Jo, mennesker kommer til å falle om, Finn. Mange mennesker. Ja, hvorfor faller de om? Spurte Finn. De faller fordi... Jeg husker ikke hvorfor. Jo, blodet skal flyte. Han stirret den lille gutten inn i øynene. Før han gjorde en brå bevegelse og ropte ut i lufta. Jeg profeten!
Og jeg kommet for å varsle dere, det skal skje et nytt blodbad. Og så haltet den gamle mannen av gårde så fort han klarte, mens den lille gutten ble stående igjen og se etter ham. Bjørn Ingvaldsen. Uff. Noen kan ha det sånn. En tenkt fortelling om et barn. Men jammen, vi unner ingen dette. Er det klart for noe som er litt fælt? Det er litt fælt. Markus ville ikke at jeg skulle sitte bak på sykkelen hans. Men det var langt å gå til museet, så jeg måtte. Jeg holdt meg fast med den friske armen min. Fire andre gutter kom også syklende, og jeg forklarte veien, men Markus sa at han visste hvor det var. Parkeringsplassen var tom, men guttene satte syklene sine et stykke unna likevel, slik at ingen skulle se at vi var der. Og så gikk vi bort til garasjedøra. Jeg prøvde flere nøkler før jeg fant den som passet. Noen av guttene lyste med mobiltelefonene inne i garasjen, og lengst inne var døra til lagerrommet. Jeg låste opp den også. Så slo jeg på lyset. Kult, sa en av guttene. De så på skjelettene. Tøft, sa en annen. Ah. Markus løftet opp en hodeskalle. Nei, nei, du må ikke flytte på dem, sa jeg. Det er ikke lov. Du, er det ikke lov, Alvis? Hæ? Er det ikke lov? Hva har du tenkt å gjøre for noe med det, ja? Pisse i buksa? Ja, guttene lo. Markus tok opp en hodeskalle til. Det er 10 stykker der, sa han. Ja, da blir det 2 på hver, da. Plutselig hadde guttene tatt alle hodeskallene til de døde munkene. Hodeskallene som arkeologene skulle forske på. Men dere kan ikke ta noe, ropte jeg. De må ligge som de ligger. Ja, jøss, sa en gutt. Han kastet noen av knoklene ut på gulvet. Og noen av de andre kastet også deler av skjelettene utover. Nei, ropte jeg. Ikke gjør det! Plutselig hørte vi noen i gangen på den andre siden. Det kommer noen, sa en gutt. I all forfjamselsen som oppstod, så forsvant de ut gjennom garasjen. De hadde hodeskallene med seg, og det så ikke ut etter dem. En av dem mistet en skalle på gulvet. Den ble knust. Så gikk døra på den andre siden opp, og det var Duncan. Alvis, sa han. Hva gjør du her? Jeg svarte ikke. Jeg gikk bare baklengs inn i et hjørne. Og Duncan så på bordet. Han så på knoklene på gulvet, og han så på meg. Hva er det du har gjort? Jeg svarte ikke. Jeg trykket meg bare inn i et hjørne, langt inn i det hjørnet. Duncan ropte, og så brølte han. Og jeg så på Duncan, jeg så på ansiktet hans, og jeg så på hånda hans, og så så jeg på foten til Duncan. Så så jeg på foten til Duncan, og så så jeg foten til Duncan. En gang klatret jeg opp i et høyt tre. Jeg satt oppe i toppen av treet og så ned. Jeg kunne se alt der oppe fra. Høyt, høyt der oppe kunne jeg se alt. Jeg så sykkelen min, lastebilen min, stein til mormor, sandkassa vi lekte i. Og så jeg knoklene til de døde munkene. Jeg så meg. Duncan. Blodet mitt. Og tennene mine. Takk, Trygve. Og vannglass med et lite innhopp der. Jobben med å plukke ut de bøkene som juryklassen leser, det er det altså minst 35 000 sjetteklasser som er med på. Så har vi også med oss ressursklasser.
Og nå skal vi få høre fra noen som kommer fra ressursklasse, fra Karlsrud skole. Kan dere komme opp? Det er Vian, Karsten og Connor! Og da lurer vi oss på, hva har vært det aller beste med å være ressursklasse for bokslukeprisen? Det er vel egentlig det å lese alle disse gode bøkene. Også, det er veldig spennende å lese dem også, for det er så mange gode forfattere. Mm. Hva synes du har vært det beste? Å lese! Jeg synes det beste har vært å lese mange kule bøker. Har du oppdaget noen bøker som du, noen type bøker som du ikke visste at du likte fra før? Jeg fant en bok som jeg likte veldig godt, men ikke noe sånn... Jeg tenkte meg nok jeg ville like den. Ja, ok. Så du skjønte på forhånd at dette er noe jeg kommer til å like? Ja. Ja. Men har dere blitt... har dere blitt mer opptatt av å lese etter å ha vært med på det? Jeg leste ikke så mye bøker før, men etter bokslukeren har jeg lest mye mer bøker. Skal du fortsette med det? Ja. Ja. Men hva tenker dere med at... Oi. Ja, nettopp. For dere har jo vært og stemt. Dere har jo stemt på de bøkene dere har lest, ikke sant? For å velge ut de som skal nomineres til neste år. Og da lurer jeg på hvordan det føles at kanskje 80 000 som går i 5. klasse nå skal lese det dere har plukket ut. Det er rart. Rart, ja. Du hadde ikke tenkt på det før? Nei. Nei. Hva med deg, Vian? Hva tenker du om det? Jeg synes jo egentlig at det er nesten en ære det å få lov til å bestemme hvilke bøker som skal videre, og de bøkene som 80 000 elever skal lese til neste år. Ja. Så vil dere anbefale andre skoler også søke om å være ressursklasse, eller? Ja! Jo! Ok, tusen takk! Veldig bra! Da skal vi, før vi avslører vinneren, så må vi jo høre fra den siste finalisten. Trygve, vær så god. Ja, nå håper ikke jeg at denne boka her får slike virkelighetsnære effekter mens jeg leser. Fordi her er det snakk om helt andre ting enn rot på gulvet, som i den forrige. Men Alexander Kirkwood Brown har skrevet en grøsser om, ja, om det at de marerittene man har, som man tror bare er mareritt, kanskje ikke bare er mareritt likevel. Jeg har en merkelig drøm som ofte går igjen. I drømmen svever jeg opp og ut av meg selv. Jeg kan se ned på kroppen min, der jeg ligger i sengen og sover. Det er som om sinnet har slitt seg løs fra resten av kroppen og svever rundt på egen hånd. Så glir jeg ut gjennom veggen til et helt annet sted. Jeg vet ikke hvor dette andre stedet er, men det er mørkt og tåkete. Og ingenting vokser der. Ikke noe gress, ingen blomster, ingen trær. Bare jordgrunn, samme hvilken vei jeg snur meg. Det er litt ekkelt der. Samtidig er det en skikkelig deilig følelse bare å sveve rundt over bakken, som en fugl. Og så, ja, det er mennesker der også. Nei, ikke mennesker. Skygger. Omriss. Noen ganger visker de til meg, men jeg hører aldri hva de sier. Så forsvinner de i tåken igjen. I natt har jeg denne drømmen. Men noe er annerledes denne gangen. Jeg vet ikke hva det er, men jeg føler det. Emilie. Jeg snur meg, overrasket over å høre navnet mitt. En av skyggene kommer mot meg. Emilie, sier stemmen. Det er en damestemme. Den er svak, knapt mer enn en visking, som en døende pust.
Hjertet mitt dunker fortere og fortere i det skikkelsen kommer nærmere. Jeg har aldri sett en av dem på nært hold før. Plutselig griper skikkelsen tak i meg. Det gjør vondt. Hvordan kan den gripe meg egentlig? Kroppen min ligger jo i sengen hjemme. Jeg redd. Jeg vil vekk herfra. Men skikkelsen vil ikke slippe taket. Jeg setter meg opp i sengen med et rykk. Og hjertet hamrer fremdeles i brystet mitt. Bare et mareritt. Bare et mareritt, sier jeg til meg selv. Jeg hutrer og slår armene om meg og kjenner jeg får gåsehud. Det er iskaldt i rommet her. Jeg sjekker mobilen. 0004. Da jeg skrur på leselyset, stivner jeg til. Det er merker på begge armene mine. Like over albuen. Røde merker som etter hender. Røde merker der hvor jeg ble holdt. I drømmen min. Hvordan er det mulig? Dunk, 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 hører jeg. Vinduet står og slår mot vinduskarmen. Gardinene blafrer i den iskalde desemberbrisen. Jeg må ha glemt å lukke vinduet ordentlig. Jeg pleier alltid å lufte litt før jeg legger meg, så jeg sparker av meg dynen. Gisper i det de bare føttene mine tråkker ned på det kjølige gulvet, og jeg tripper bort i vinduet. Ute er det overskyet. Stjernene blinker matt. Det er så vidt man kan se dem. Hagen er dekket med et tynt, hullete teppe av snø som lyser blålig i det svake månelyset. Fruktbuskene strekker seg liksom bedende opp av snøen. Frels oss fra denne kulden, roper de. Men så hører jeg det igjen. Emilie! Med ett skimte jeg en bevegelse i øyekroken. Det sitter noe på taket over inngangspartiet. Noe med lysende øyne og langt blafrende hår. En radmager, ynkelig skikkelse. Jeg blunker, og på den brøkdelen av et sekund som øynene mine er igjen, så har skikkelsen forsvunnet. Hva var det jeg nettopp så? Ja, nå er altså juryen på vei opp på scenen. Det betyr at vi skal avsløre vinneren av Bokslukerprisen 2018. Jeg kan ikke skjønne noe annet enn at det var utrolig vanskelig å bestemme seg for hva som var best av de fem finalistene vi akkurat har hørt utdrag fra. Vil dere begynne? Jo. Sånn, ja. Da har vi altså juryens begrunnelse, som er det forfatterne og helt sikkert juryen også er mest spente på. Dette er da samlet hva dere har skrevet om boka som vinner. Og da er vi klare for å høre. Først vil vi takke for det ærefulle oppdraget vi har fått ved å være i juryklasser. Vi har lest oss til glede, latter, tristhet og betenksomhet inn i verdener vi ikke visste fantes, og som vi kanskje ikke hadde blitt kjent med om vi ikke hadde blitt med på bokslukereventyret. Noen av oss har funnet en leseglede de ikke trodde de hadde. Andre har blitt utrolig dyktige på å stå opp for sine meninger og begrunne disse. Vi har blitt mer reflekterte og dyktige lesere. Ja. Årets vinnerbok er en fantastisk og engasjerende bok. Boken er actionfylt, mystisk, dramatisk og morsom. Vi sitter igjen med en morsom følelse, for det dukker opp mange uventede hendelser. Vi ble flere ganger overrasket av en lur forfatter. Det er spennende at det hele tiden skjer innviklede ting. Dette gjorde at vi måtte lese videre
for å få vite hvilket drama og hvilken spenning som utvikler seg. Spenningen dro oss gjennom boken. Vi liker at forfatteren blander fortiden med nåtiden og har med historiske personer i det som skjer nå. Hendelsene foregår på ordentlige steder i Oslo. Det gjør at boken virker mer ekte og at vi tror mer på den. Forfatteren er flink til å beskrive hvordan ting ser ut og føles, og derfor blir det lett å lage bilder i hodet. Dette er en bok som er smart å ta med på ferie, siden den er så lang. Vi trodde faktisk at den skulle bli for lang for oss. Men når vi leste den, ville vi bare fortsette å lese den. Den gode avslutningen gjorde at vi ikke hadde mange ubesvarte spørsmål. Men vi håper likevel på en ny bok i serien. Vi liker at forfatteren blander fortiden. Det beste ved boken er at den blander spenningen med humor. Andre klasser burde lese boken fordi den er spennende og morsom, men også fordi boken har mye innhold og varer lenge og har mye uventet i seg. Boken ligner ikke på noen andre bøker vi har lest. Vinneren av Bokslukeprisen 2018 er Egoland! Det går fint. Det var utrolig hyggelig. Tusen takk. Man blir jo... Jeg legger den der. Ja. Så hyggelig. Tusen takk. Det er jo, man blir veldig sånn ydmyk når man hører bare de utdragene fra de andre bøkene som man er nominert sammen med. Fine bøker. Fantastiske forfattere. Og så vinna, gitt. Det er utrolig hyggelig. Det er fantastisk å vinne en pris som er hvor vinneren er stemt fram av leserne selv, også så mange. Det er kanskje det hyggeligste man kan tenke seg når man skriver. Det er ganske ensomt å skrive bøker. Det tar lang tid. Og man er hele tiden litt sånn redd for at historien kanskje ikke blir helt sånn som man har den inne i kroppen og hodet. Jeg håper dette her betyr at det gikk ok. Og så er det veldig hyggelig med en pris som heier på lesing. Og det er sagt veldig mye fint om det å lese bøker og viktigheten av det i dag. Og jeg tenker at den planeten vår har veldig godt av mennesker som, flere mennesker som leser bøker. Ikke minst dere. Blir så glad når jeg hører at dere synes det har vært gøy å lese alle bøkene. Og jeg setter utrolig stor pris på det i den jobben foreningen Les gjør, med både en pris om bokslukkeprisen og alt det andre. Så tusen takk til alle sammen. Da er spenningen utløst, og vinneren av bokslukkeprisen 2018 er funnet. Jeg skal bare til slutt takke aller først Foreningen Les for jobben med å legge til rette for lesing i skolen. Jeg vil takke alle som har vært på scenen. Gia, Jostein, Helen, Leo Johannes og Tage. Pelle Glavin, statssekretær Rikke Høystad Sjøberg, oppleser Trygve og Fredrik Høyer. Takk til alle klassene som var med på bokslukeprisen i høst. Og til dere som ser på stream.
Juryklassene og lærerne fra Lunheim, Stanghelle, Fagerholt, Mesterfjellet og Tveita. Takk til alle som har deltatt på prosjektet, og juryelevene og lærerne deres for den jobben de har gjort med å lese, diskutere og velge ut vinneren av Bokslukerprisen 2018. Takk for nå, og god lesing.